Storparten av befolkningen i Øst-Afrika har sitt levebrød innenfor jordbrukssektoren. Likevel lever en stor andel av befolkningen i kronisk sult og underernæring. Jordbruket kjennetegnes av subsistensjordbruk, lite effektiv produksjon og mangel på kunstig vanning. Samtidig har klimaendringene ført til mer uforutsigbart vær og gjentakende tørkeperioder, som rammer nedbørsavhengige bønder og truer matsikkerheten. Rain has become an enemy of the farmer. Sometimes it starts raining, and then before the crops are harvested, it has gone. Den gode nyheten er at det er enorme muligheter for å utvide areal under irrigasjon, og dermed et stort potensial for å øke matproduksjonen. I denne episoden skal vi se hvordan småbønder som tar i bruk soldrevne vannpumper og dryppirrigasjon, reduserer risikoen for avlingssvikt og bedrer produktiviteten. Bob, som er landsbysjef og bonde i det sørvestlige hjørnet av Kenya, hadde sett seg trett på upålitelig nedbør og dyr diesel da han valgte å investere i en bærbar solpumpe fra FuturePump. With the solar water pump, we do farming throughout the year. When it is raining, I also do farming as any other farmer is doing. During dry season, my farming is continuous. During dry season, these commodities like the kales and other vegetables, the demand is very high and the commodity is very scarce. So the price of these commodities are very high. My income has doubled or even tripled with the existence of solar water pump. Patrick er en typisk småbonde i Kenya. I årevis har han slitt med upålitelig regn og sviktende avlinger, men nå er livet i ferd med å ta en ny vending. For et knapt år siden investerte han i et vanningssystem fra Sun Culture, som kombinerer soldreven vannpumpeteknologi med drypp irrigasjon. The irrigation kit has given me a lot of impact, simply because I'm not looking for the weather. When the weather is dry, is when I'm earning. When the rain is coming, I saw rainwater in my tank. Immediately I got solar pump. I started getting 3 harvests per 1 year. Before, I used to get just 1 harvest during the rainy season. Beryl er tomatbonde. Hun har fått kjenne blodslitet på kroppen som manuell vanning medfører. Med en soldreven pumpe fra FuturePump har hun ikke bare spart ryggen, men triplet inntektene. I used to use manual water irrigation using water cans, the tank to the greenhouse for many trips. I use drip irrigation after the solar pump. You can regulate the water and the fertilizers. You can also control the diseases by using the pesticides. My harvest has tripled after the solar pump. Tilgangen til kunstig vanning og økt fortjeneste har motivert bøndene til å eksperimentere med nye plantekulturer med høy inntjening og ta steget fra selvbergingsjordbruk til kommersiell drift. In fact, I want to specialize with the onions, which is very rare in our area. The part of the farm which I have irrigation, I've done 1 acre, but I'm soon extending it to 2 to 3 acres, so that in future I could venture for more market outside. Et mer robust landbruk er avgjørende for å unngå sultkatastrofer og for å løfte millioner av bønder og lokalsamfunn ut av fattigdom. Som landsbysjef er Bob opptatt av å involvere bøndene i landsbyen. Dette vil ikke bare bedre effektiviteten til hver av småbøndene, men øke matsikkerheten for hele lokalsamfunnet. My future plan is also to involve members of the community. Already we are 30 now. We can take 3 farmers to buy one, so they share. In fact, one person can just carry it and you mount it on a wheelbarrow. And if you are energetic, you can even carry it on your head and you go with it. Yes. Show me. That means we shall do farming throughout the year, and then we shall have food security. Now, when food security is there, other security are also taken care of. Solteknologien er en win-win-strategi i kampen for å øke matsikkerheten og samtidig bremse veksten i CO2-utslippene, men vil kreve en stor innsats fra både offentlige og private aktører. African farmers that are able to move away from not just costly, but environmentally destructive petrol and diesel-powered pumps by simply making the shift to a solar-powered pump, they save themselves tons of money, but they're also contributing to a healthier environment, and that helps everyone.